Jeg gikk på jobb og kjente at jeg hadde småvondt i skulderparti og nakke. Tenkte at jeg har trenet mye i siste, vært mye i bevegelse, mye sykling. Ja, dette går over. Gikk på jobben, det ble ikke noe bedre. Jeg tenkte at dette er jo ikke noe problem. Så begynte det å kjenne litt halsbrann, både i foran i hals og bak i nakke. Begynte å spise halsbranntabletter sammen med litt Paracet. Det hjalp på ingenting. Prøvde å trene. Det hjalp heller ikke. Det ble tvert imot. Da ble jeg vel litt verre fordi jeg fikk sånn prikking i armer og ben. Gikk fortsatt på jobb. Hadde et møte med en kollega. Og jeg kjente selv at jeg rota veldig. I ettertid så har kollegaen min også sagt dette, at hun kjente meg ikke helt igjen i det møtet vi hadde. Jeg vet jo i hodet at hva som feilte meg, men jeg kontakta hverken lege eller ringte 113. Det var ikke nødvendig, for dette går over. Men jeg hadde jo gått nesten 14 dager. Jeg fant ut at dette må jeg gjøre noe med. Jeg ringte legevakta. Der var det litt kø, så jeg ringte 113 og ble snakket med en fantastisk damestemme som beroliget meg veldig bra. Og sa, kom ned til oss, så skal vi hjelpe deg å se hva dette er for noe. Det gjorde jeg. Kom meg ned på legevakta. Og det var da jeg fikk beskjeden at dette var et infarkt, og at jeg måtte inn på Tønsberg for å bli bedre diagnostisert og videre til Rikshospitalet. Og den følelsen man får når man, vet du hva, hvorfor gjorde jeg ikke dette før? Problemene forsvant jo. Det var andre som tok seg av de problemene jeg hadde hatt oppi huet. Jeg lå bare og tok imot. Så på alle disse dagene som jeg brukte på å studere og finne ut at jeg ikke hadde et infarkt som jeg egentlig hadde, kunne jeg spart meg. Jeg ble sendt videre rett inn til Rikshospitalet. Tilbake om noen timer på vei hjemover, ferdig stenta. Så min oppfordring, hvis jeg skulle kjenne noe sånt nå igjen, det er jo ikke vent og se, men ring 113.